den ulle følelse jeg ikke var alene på rommet. Jeg våkna i morges. Rørte du foten min nå? Da faen. Ta faen! Kom fram, sjø. Ikke farlig. Kom. Selveste Pål. Det er en ære å møte deg. Jeg heter for TK421. Jeg må advare deg, Mr. Per. Advare meg mot hva? Mr. Per må ikke gå inn på badet i dag. Hvorfor det? Jeg har jo allerede vært en tur på badet i dag. Du må love meg at du ikke går inn på det igjen, for da blir ferdig ting skjer med Mr. Per. Hva da? Og jeg har sagt hvor mye du gjør det. Ikke gjør det, TK422! Merkelig. My dear son, boy. After many years of search, I have finally found you. Now you must give me your room, Paul. It is your destiny. You will join me or die. Best wishes, your father, Mikhail Polyanin. Papa. Sykt. Han lyk. Han kan ikke være faren din. Det er jo ikke sant. Nei, han er faren din. Jeg er helt overbevist om det. Faren din forsvant, ja, du var liten. Alle sier at han er død. Kanskje det er på tide å finne ut hva som foregår her. Klona? Ja, vi er det. Det er gradert informasjon. Er det Mikael som har sendt dere? Det er gradert informasjon. Jeg ringer meg. Hva er dere her for? Det er gradert informasjon. Da har dere jo ingenting her å gjøre. Jo, faktisk, Mr. Per. Vi er for å... Ikke si det! Ikke banan. Men du har jo ikke spist banan. Tåler ikke banan. Jeg er bare for svart. Sykt. Det er ingen som vil tro oss på skolen. Gode nyheter, kaptein. Vi har fått det vi kom for. God, Misha. Nå kan vi endelig få vise oss selv. Nå kan vi endelig få hevn. Excellent. Everything is going as I have.